I wanna be your girl, give me the chance to see that you were made for me. Ole Hannes har akkurat vært her, og vi har drivet og sunget litt. When did you see it happens to me? Dere husker at jeg klagde som faen i fjor sommer over at jeg ikke fikk Star Stable til å funke. Gjett hvem som har fått Star Stable til å funke? Ja! Jeg har sett flere YouTubere spille Star Stable. So why not do it yourself, liksom? Så, dere, skal vi rulle? Jeg er kjempeklar. Ok, det første, nå har jeg på en måte, jeg har logget meg inn, men det med en annen bruker, så jeg starter på nytt igjen nå, sånn at vi liksom starter fra scratch. Jeg skal for faen ikke hette Nadine Castling, for sånn sånn. Den heter Diamond, nei. Jo, Nelly Diamond kalte jeg meg Sims når jeg var liten, så. Åh, hun har to etternavn. Dette navnet er allerede tatt. Fuck you da. Ok, velg et navn til din hest. Den skal hete så mye som Quick Dream. Nei! Fuck det, da logger vi bare inn på min nåværende, så får jeg heller fikse på henne der inne da, hvis det skal være så vanskelig. Jeg kan jo ikke hete Moreland Name. Ok, går den å fikse på? Shhh! Hvorfor blinker den der nede? Hæ? Hvordan løper man da? Jeg må finne ut hva faen jeg skal gjøre for noe, for jeg er i denne dritten her. Å, her ligger det noen blomster. Kan jeg spise dem? Nei. Ah, chill down! Chill down! Snakk med meg. Hva sier du? Hei. Snakk da! Race. Å nei. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Hei! Yeah! Woo-dee-doo! Ok. Kan du gå litt fortere, eller? Kan du gå litt fortere, eller? Ikke meg, Sky, da. Ok. Yeah! Come on! Løp da, for faen, fittehest! Herregud. Er det sånn at hesten blir sliten og sånn? For det gidder jeg faen ikke, altså. Kom igjen, da! Kom igjen! Kom igjen! Fjern meg fra ridebanen. Woo! Rett. Du peker meg rett inn i buskene. Hvorfor gjør du det? Hvor skal den? Åh! Oi! Ok. Åh, vi skal dit, ja. Ja, ja, men så fint at vi blir stående her, da. Kan man gå rett gjennom hesten, ja? Det kan man. Hvilken plass fikk jeg? Ikke en jævlig god en, hvertfall. Kan man prøve det på nytt, eller? Hva skjer nå, liksom? Ja. Ok, og nå da? Ja, nå kan jeg prate med hun der igjen. Hun sier jo ingenting. Snakk da, for faen! Yes. Nei, igjen! Ikke pek meg inn i buskene denne gangen da. Jeg er glad i å ri hest. Ok, jeg skal ikke inn i fucking buskene der. Fint. I'm so good at this, yes! Jeg fikk 55 sekunder. Hvordan klarer folk det på 38 sekunder? Jeg skjønner ingenting. Skal man liksom gjøre quests, eller hva? Å nei, hesten min er lei seg. Den er sånn rød der oppe. Se, det kommer ikke opp tekst og sånn. Hvorfor ikke det? Og så husker jeg... Det står ikke hva slags quest jeg liksom aksepterer, men ok, yes. Ok, jeg skal finne han der. Ja vel. Han står det der og henger. Ok, og så kan man se her på kartet sikkert da. Hvor han er, eller? Nå skal jeg finne min lover boy. Where are you now that I need ya? Åh, kom igjen. Åh, snu. Åh, snu. Åh, la oss besøke naboen. Nei! Hesten her er så treg at jeg har for faen fnatt. Åh, kom igjen! Der, ja. Men jeg lurer på, først, stopp da. Stopp! Jeg er jo god ritter, jeg lover. Tenkte bare at vi skulle kjøpe noe mat til deg, for du har det jo ikke bra, kjære hest. Ok, kan du stoppe deg, og så kan jeg gå av, eller? Hvordan hopper jeg av da? Space. Oi, her kan jeg snakke. Hei! Ok, hvordan går jeg av? Kan noen hjelpe meg? Add friend? Nei, takk. Jeg vil ikke ha venner. Hvordan er så jævlig noob? Hvordan kommer jeg meg av hesten? Ja, ja, sånn er det. Slutt å ignorere tisper. Hallo? Faen, for et ekskluderende spill. Kom jeg meg av? Jeg orker ikke. Hopp av. Nei, men for faen. De bare ignorerer meg. Hva er det her for slags drittspill? Hallo? Can somebody help? Jeg vil kjøpe mat til hesten min. Den dør! Slutt å snurre. Hva er det? Faen, er du driver med? Jeg rører ingen taster. Hva er det her? Hallo? Hvor står du sånn? We will rock you. Rock you. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Kan du stoppe, eller? Orker ikke faen, du så fitte dritt. Hallo? I need help. Can somebody help me to hop off the hest? Fy faen, du vet at du suger på et spill når du ikke klarer å finne ut om du hopper av en hest. Ok, vi prøver alle bokstaver. A, B, C, D, E. Oi. D, E, F, G. Ok,
nei. H-I-G-K-L-M-N. Oi, oi. Hva er det, Nelly? Yes, noen svarer meg! Hvordan kommer jeg meg av hesten? Er en pil ned? Nei, da rygger jo bare hesten. Åh, for jeg er så jævlig noob. H-I-G-K... Ok. Hvorfor? Altså, henger tastaturet seg opp, så det ser ut som jeg har dysleksi, da. Trykk på stig av-knappen. Wow! Ok, nå kan vi gå, da! Nå skal vi kjøpe litt mat til hesten min. Ok, vi kjøper en tomat. Hvordan gjør man det? Shop not enough. Jeg har ikke nok penger. Your current money. Jeg har 50 kroner. Kan jeg ikke kjøpe noe for 50 kroner? Den koster 50 kroner. Ok, takk. Jeg vil ha den. Trykker jeg der, da, eller? Pay money. Ok, kan jeg snu nå og gi det til hesten din, så han får litt fuckings mat? Oi, Sava. Hvordan er jeg gir mat, da? Inventory. Der. Så gir vi det sånn. Cars. What? Vær så god. Herregud, jeg kan ikke spørre om alt, da. Jeg må få til deg på et vis. Hallo, hesten min har det ikke bra. Jeg vil ikke at den skal dø. Skills. Den har jo ingen skills, stakkars. Hvordan gir jeg den mat, da? Vær så god. Sånn, ja. Oh my god! Chill, Nelly. Horse health. Det står jo at den har det bra, men hvorfor er den lei seg der? Jeg skjønner ikke. Kan man gi det nå, da? Nei vel! Fuck det! Hvis du ikke vil ha mat, fuck you! Hvor var det han sto igjen, da? Men altså, det virker heller som at folk er her for å bygge vennskap, i stedet for å ta... Altså, eller? Nei. Å, nei! Oi, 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 oi! Skal vi heller dra på en oppdagelsestur, dere? Gud, jeg får frysninger av denne fantastiske musikken. Som jeg har fått høre før, så er det liksom musikken som gjør et spill. Og det her er bare... Å, det er et slott der oppe! La oss dra dit. Ja, ja, slutt å pes. Kom igjen! Welcome to Jorvik Stables. Think, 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 think. Think, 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 think. Think, think. Ja, jeg har tenkt nok nå. Kan vi gå? Kan vi ikke gå der? Det er bare ba oss om å tenke oss om. Greit! Kan jeg snike meg på siden her da, kanskje? Welcome to Jorvik Stables. Think, think, think. Ja, greit. Jeg har forstått det nå. Tenk deg om. Greit, så fuck det da! Jeg vet ikke om det er en bug fordi at jeg har en dårlig oppgradering på det spillet her, eller hva faen det er. For det står liksom understrekt name og sånn. Det må jo være noe feil. Så vi sniker oss rundt her da. Smartet! Å nei! Vi skal... Nei! Oi da! Ok, rygg da. Rygg da, dritthest! Ikke dett ned! Kommer jeg så opp her? Fy faen, det hadde vært så jævlig nice. Nå skrek jeg på den måten. Men hesten her går så jævlig sakte at jeg klør i hodbunnen. Oi, det lyser her. Stopp, stopp. Hva er dette? Find item. Altså, det er et eller annet galt med det spillet her nå, fordi at jeg tror jeg mangler et eller annet, eller at oppdateringen, jeg har ikke fått en oppdatering, eller hva faen. Jeg vil gjennom de der oppe, de til venstre der. Oi, vi går gjennom litt tornbusker. Have been a winter night out before, see. Oi. Prøv. Ja. Slutt å dramatisere nå. Der står det med heier. Tusen takk. Ok, stopp nå, det blir flere. Vis hva du har nå. Jeg går feil med øynene, det var flert. Noen som vil ha meg med i en klubb, er det en som spør. Skal jeg spørre Liliane om vi skal lage klubb sammen? Skal vi lage klubb sammen? Nå, slutt å gå nå da! Stopp! Faen. Fy faen, det spillet her var jo drittskjellig. Jeg skjønner ingenting. Fordi greia er at jeg forstår ikke, fordi det kommer ikke opp til questene jeg skal gjøre. Ok, hvis vi snakker med han her da. Der er han jo! Han jeg skal snakke med! Well, hello there, pumpkin. Nå vet jeg hvordan jeg går av hesten min til og med. Se her, du. Se, det står liksom run, walk. Faen. Halla. Se, det kommer ikke opp noe tekst. Det går ikke. Jeg kan jo ikke bare akseptere en request uten å vite hva det er. Eller jo, YOLO. Oi, jeg fikk et eller annet. Jeg fikk 10 kroner og experience. Yes! Men han sier jo noe. Ok, jeg bare... Takk. Yes. Ok, skal jeg gå bort dit nå da? Shake that ass for me. Shake that. Grab. Nå kan jeg gi vann til hesten min. Men jeg får ikke til å gi fuckings vann. Kan man ikke løpe med? Shake that ass for me. Fy faen, de karakterene her går jo så jævlig sakte. Det er jo helt drøyt. Og så kan han ikke lese hva han sier.
Åh, yes. Vet dere hva? Jeg tenker at jeg gir meg. Kan ikke dere Star Stable-fanatikere hjelpe meg litt og fortelle meg hva som er galt her? Fordi dette her var jo bare helt forferdelig når jeg ikke kan lese en eneste dritt av hva som står og hva jeg skal gjøre. Men jeg vil gjerne fortsette å spille dette fordi det kan være gøy. Håper jeg. Vær snill, hjelp meg. Jeg vil bli den beste rytteren på hele spillet. Jeg håper i hvert fall det her kan bli en serie som kan være veldig gøy, fordi jeg, for det første så elsker jeg å game, og greia er at jeg har sagt, jeg lagde jo en video i fjor sommer hvor jeg sa det at jeg har Steam-account, jeg har CS, la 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 la. Men greia er bare at jeg har bare ikke kommet til det punktet hvor jeg har startet game. I don't know why. Men jeg vil gjerne ha en tommel opp av dere, gjerne komme forslag til spill som jeg kan spille. Typ sånne her spill, og ikke, altså CS kan jeg spille, men ikke noe sånn mer sånn Outlast, eller dere skjønner hva jeg mener. Ikke sånne type spill, men liksom sånn her. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi igjen i neste video. Hei nå!